Nå chatter vi. God morgen, retrojegeren. Nå skal vi til å spille Cuphead. Oh god, jeg har vondt i halsen. Gjett hvorfor. Du vet, jeg er trøtt når jeg avslutter hver setning med. Så hva din review på Resident Evil 2 Remake? Skrek til jeg mistet stemma. Tempel har mareritt i 62 år fremover. 10 av 10. Snow Tiger sier 0 Du vet, jeg er enig med deg. Jeg null selv av og til. Det må jeg si. Åh, velkommen, Christian. Kanskje du kan slappe litt av med det mest avslappende spillet som finnes. Dette spillet er som ASMR-en av spill. En walking simulator. Og der er Falk i gang. Han skyter et par våde skudd der først. Han løper litt opp og frem. Han skyter litt på skyen og sier, hey, get the heck out of here, skyen. Den første, andre, tredje blomsterfjorden dør allerede. Han hopper rundt. Han skyter deg. Han dreper nettopp to til. De blomsterfolkene vet ikke hva det går til. Han får øyet sitt på en coin, og han tar den, dude. Han hopper på en trestubbe, han må passe seg for blomsten. Men det går bra. Flere blomstre drar til blomsterhimmelen. Slash helvete. Det spørs om det har vært snille eller slemme blomster. Nå har Falk fått øyet sitt på en rosa bouncy greie. Han slipper den, men han får det ikke til! Det er en mørk dag for Cuphead Norge. Jeg skifter smake. Husker du den gangen syke tingen skjedde, Falk? Jeg husker det som i går. Ja. Husker jeg som det var natt. Det var sprøtt. Da ble jeg målløs. Jeg ble usikker på hvordan jeg skal respondere der. Det var nemlig når ingen andre enn Alan Walker slengte inn en rolig, hva var det, 40? 40 laken, som noen sa. Du, jeg synes det hørtes badass ut. Og så jeg kjente å begynne å si det for noe av. Sånn, ah, hvor masse brukte du for groceries og greier i går? Og sånn skal jeg si en tiende del av en laken. Jeg må bare prøve å si laken så ofte som mulig for noe av når det snakker om penger. For å få sånn semantisk saturation, hva kalles. Hvis du sier et ord veldig mange ganger, så vil det få en slags rar betydning. Har du lagt... Åja, det mister liksom betydninga. Jeg tror det kalles for semantic saturation. Jeg tror det blir sånn metta. Det ironiske er hvis du sier det mange ganger, så mister det aldri betydninga. Det er eneste ordet som er immun mot det. Det er derfor de kalte det. Ja, det er... Skal jeg prøve å hoppe på en gang? Ja, slapp den! Ja. Oh! Han må hoppe over en gap her, men han må passe seg for nøtten, og det klarte han. Men du må dashe, my man. Har du unlocket dash? Nei. Jo, det skal gå med å dashe. Er ikke dash for å starte med? Oh. Jo, du kan dashe. Han glemte å dashe. Dashet på leggen. Du må dreppe den blå lille flurbyen. All bite, no bark, de plantene. Du klarte det! For en dag. Det tok kanskje en skade? Det tok kanskje en skade, men det er det samme som null. En skade eller nye null skader ut. Jeg må remind deg noe. Dash kan jeg ikke ha på Y. Nei, jeg skjønner ikke at det er Y som er default for den. Det burde jo åpenbart vært RB eller LB. Exakt. Og Ida sier god morgen, Åsan Falk på laget. Hva er deres beste alt for positive quote om morgenen? Jeg pleier å si, jeg har tigerblod! Du klarer det, Åsan! Du har tigerblod! Jeg sitter alltid fra Charlie Sheen. You know, I got tigerblood, man. Tiger? Hvorfor ikke løveblod, liksom? Det er tigerblod han skal ha. Det gjorde Bobcat-blod. Mitt utsagn er, vær innstilt på det verste, og så ta alt som en bonus. Enten så går det bra, eller så går det over, synes jeg er ganske fint. Jeg likte den. Shit, nå svir det i øynene. Ta den og turken, stemmer det. Vi speedrunner Cuphead nå. No hit speedrun. Hver gang han blir truffet, så tels det bare ikke. Okay. Vi trenger at alle i chatten går med på det, for at denne no hit speedrunnen skal komme, at vi skal komme oss gjennom det. Har du fulgt ordspillkvota i natt, Falk? Du har kommet med en god del. Det er så dårligere enn det, så lava i stedet. Jeg tror jeg snakket veldig lavt en god periode i natt. Det er helt i orden. Ok, alle er med på det. Du har fortsatt ikke blitt truffet, Falk. Det går bra, fordi det telt ikke. Åh, måtte deale med a bunch of bullshit. Yay! Publikum ville, og jeg kan ikke tro du ikke ble truffet en eneste gang, dude. Det var jo faktisk helt vilt. Orion, som det står, har trøtt til med 200 spenn! Woo! Og la kjøttet gå. Tusen, tusen takk. Hva var den lyden? Åja! Ja! Du, vi burde starte et band, og dette er eneste instrumentet vi har. Turken og taten, yeah, yeah. Vi er ferdig med det. Alrighty! Tilbake til gaming-sofaen. Speedrunnet sitt. No hit run. Oh, here comes a spooky bun. Føker seg der, han bare hoo! Ja. Og han, njæm! Det var noe veldig Peter Griffins over din stemme, du. Jeg synes Peter Griffin har den mest irriterende stemmen ever. Sorry. Det er below meg. Below meg. Jeg jante godt. Jante godt, og jeg jante ofte, men Family Guy er faktisk below me.
du, no hit! Du knallte det første forsøk, no hit fra han! Jeg pleier alltid å si at jeg har veldig penetrativ stemme. Jeg har fått beskjed om at jeg er godt høyglut på tyrkisk også. Men der har jeg en Izmir-dialekt. Det blir jo ikke en måned nå. Åh, nå blir det jo så creepy. Der er hun. Ja, der er bare... Ja, der er Nightmare Fuel. Hvordan visste jeg at den skulle... Det var ikke noe telling! Du ble abduktet nå. Ja, så det neste plass er på Mars. Ja! Nei, det, altså, det er bare 250 folk som ser på. No stress. Så ble trosset med en gang. Jeg føler jeg får igjen for alle ungene flirer til at du blir veldig redd. Åh, oh, ja, det er godt å sitte på dine siden av... Godt trygt. Sofaen. Åh, nei, men i ballefrans da, det går ikke, vet du. Ja da! Du klarte det! Og du ble ikke truffet en eneste gang. Jeg kan ikke tro det jeg ser. God morgen, da var det tid for jobb. God morgen til alle som joiner oss nå og er på vei til jobb, eller skal du dra på jobb. Musikken passer veldig godt at du tar inn frokostshow-stemningen her nå. Ja, det er godt til frokost. I stedet var en pose med chips. Ser du alle, eller ser du alle? Alle. Sa jeg ikke alle? Indust indie. Ja. Der er den blomsterlevelen. Ja, det er Hildeberg. Nei, det er på tungt det. Se, der er det. Å, det er klart med blomster. Det er den beste sangen. Skal snakke med deg. Ok. Good talk. Alright. Da må vi høre på musikken, for den er så badass. Det er den kuleste sangen i hele spillet. Du, nå er det morgen. Nå må dere cranke opp lyden. Nå kommer dere å våkne oss. Yeah! Ai. God morgen til alle dere som har joinet oss i dag på Nederlandslaget. Tusen takk for at dere ser på. Og vi har det så kjekt. Og far kjem til å drepe den tingen uten å dø en eneste gang. Jeg har kjem til å, han kjem til å, han kjem til å klare det. Og han kjem til å, han kjem til å, bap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 
lovert. Ja, ja. Du kommer til å klare det så fint nå. Du har ikke blitt truffet en eneste gang. Pass deg for trynet til den blomsten der. For hvis han treffer deg, så blir du treffet, og det må ikke skje. Og du klarer det. Du klarer det. Nei! Du klarer det. Rododendron. Hvordan ser jeg det med Resident Evil 2? Kjempebra, jeg ble ikke redd den eneste gang. Og chatten bare, wow, også, vi er kjempeimponert over hvor lite redd du blir. Du er truly en voksen mann. Du kommer til å klare det. Pass deg for boomerangen. Pass deg for frøa som dette ned fra himmelen. Pass deg for den tingen som biter deg. Tydelig lite plass å bevege seg på. Så lite plass på. Det høres ironisk ut når du ser det på en måte der. My god. Så lite plass. Har du sett hvor lite plass det er? Så lite plass å bevege seg på. Det er så lite plass å bevege seg på. Jeg trykk på feil knapp. Du var 1 centimeter ifra å vinne dine kampen. Dritt meg så gærlig. I det minste er musikken bjengen, dude. Ja, åpne korset i chatten. Du vant en crazy musematte. Du, den tåler støv. Den tåler olje. Den tåler vann. That's not my name. Vann. Skal de andre spilles igjen? Ja, melk. Ikke, hvis jeg dør. Dere går melker ikke. Melker du han? Dere går ikke også at jeg dør rett. At det ikke er noe sånn grace period etter jeg er ferdig med Outmove. Det ja, er det, dusj. Det er dusj. Det er sånn risk-reward-greier den der. Fordi du må være i bra posisjon når du bruker han. Du klarte det! Så øynene forsvant ut av sokken på. Dude, så dere han tok blomsten. Han ble ikke truffet en eneste gang. Det har vært en amazing natt. Det er det. Vi har nådd 200k. Vi fikk 40 laken av Alan Walker. Det var crazy. Du muter laptopen din. Du hører meg fortsatt. Hør musikken. Det er så lite plass. Øyeplan min er ganske kompromittert, eller den er ganske preget. Jeg har jo en liten skade på venstre øyeple, som følge av min sønn. En pinne som han plukket opp. Så pang, rett i øyet mitt, og nå har det gått et år, og jeg sliter faktisk hver natt, våkne opp der jeg får. Hva skal jeg forklare deg? Det kjennes ut som et sånt skikkelig tjukt, stivt kjønnsår som sitter fast i øyeple. Hver natt. Men ikke natt. Tusen takk, chatten. For jeg har vært til mange øyeleger. De sier forskjellige ting. Nei, det er en ditt, og det er en datt. Ta og bruk din salve her. Men det hjelper ikke, hæ? Nei, så husk prevensjon, folkens. Pass på igjen, dere. Husker du når du tok den blomsten uten å bli truffet en eneste gang? Ja. Fikk 200 kroner for det. Tusen takk, Septastic. Right. All right.
Septastic ga oss 200 kroner. Dette her, så fortsetter. If you had one shot, one opportunity. Mom, spaghetti. Det er så fake av meg å bare sette deg i en sånn situasjon, og så ser du ikke meg i kamera. Nei, sant, det er bare jeg som... Jeg er bare en lunatic som sitter her og bare... Mom, spaghetti is nervous. But on the surface, har ikke vært våken hele tiden. Jeg tror hjernen min egentlig sovner på et eller annet tidspunkt. Jeg tror det skjedde rundt klokka 4. Hvor var du når Åsan slutter å gi mening? Ja, dette her er det som er Battletoads. Og i sted så spilte vi Stardew Valley, I guess. Jeg har jobbet kjempehardt for å få planta rhododendron. Jeg tror jeg måtte bare avlive den først. Jeg har lyst til å lage farming-spill hvor alt er bare dritvanskelig. I stedet for det som chill. Åh, du skal plante en gulrot. Du må slåss mot en gulrot-demon først. Men er ikke Atomic Crops? Har du prøvd det? Nei, men jeg kjenner noen som kan... lager musikken til det, tror jeg. Har du prøvd Apple Slash? Du, jeg har det spillet. Så du har laget musikken til det? Oh, yeah. Det, du. Det er et veldig artig, veldig kult spill som du ikke blir, rekker å bli lei av. Men for det spillet er ganske kort, ikke det? Jo. Kort i hermetegn. Jeg synes ingen spill er korte. Nei. Egentlig. Det er bare at jeg synes det er mange spill som er alt for lange. Yes. Men jeg synes ikke noen spill er korte. Den bedre spillopplevelsen mine er som regel kort. Aha, sett pris på spill som ikke har collectibles. Har du spilt It Takes Two? Nei, det har jeg ikke spilt. Det er sinnssykt god flyt. Alt du gjør der er forbandet i knasj. Åh, du var så close! For eksempel da, i Uncharted da. Du blir jaget, og så ser du at jeg så en gang det. Åh, jeg må starte sekvensen mot igjen. Du kan ikke respektere på en måte storyen da, hvis du virkelig har lyst til å collecte. Mens i It Takes Two da, altså, jeg skal ikke ta livet av collectibles. Det er jo en veldig tilfredsstillende, altså veldig sånn der klassisk gaming-funksjon. Men i It Takes Two så var jeg veldig sånn der, åh, hvor godt. Det er å slippe å tenke på at jeg må sjekke all knikker og knokker før vi dropper det neste nivå. Jeg hater hvis et spill har collectibles, og så er det missable. Ja. Kanskje så prøver du å plukke opp all collectiblesene, og så offer og så ødelegger du på en måte storytellinga, eller ikke storytellinga, men du får ikke den her stemningen som kanskje skaperen vil at du skal ha. Ja, da... altså, jeg prøvde å finne alle collectibles i Resident Evil 8, og du vet hvor redd jeg blir av zombier og alt som er et spill, stemmer det. Det er på håret. Ja, nå var det jo oppå flagget! This game. Folk er bare sånn, gi meg et ekte spill som Far Cry, for det har 400 timer spilletid. Du må liberate det samme tårnet 40 ganger. Det er ikke 100 timer gameplay, det er 10 timer gameplay. Ganger 10. Laken, dude. Lakenhype. Det er mitt nye ord. Hvor mange ord kan du som rimer på laken, da? Uten at det høres veldig grisete ut. Naken er ikke grisete. Det er lov å være naken ut. Laken, naken. Har du sett på maken? Vi fikk 40 laken. Jeg klær meg naken. Hold kjeft, Åsan. Kom til saken. Baken! Det er bra. Tørke oss på... Baken! Ja. Veldig bra. Jeg har fått litt grann skjegg på haken. Staken! Fark! Sier Karoline. Åh, sorry. Vel, det funker fordi nå er det plutselig 280 som ser på. Akkurat da, sa han. Sier staken, man! Staken, staken, staken! Nei, staken. Jeg tror det. Så du piker ikke å spille. Du har herved mulighet til å lese Donations. Åh, du klarte det! Spillet her er så artig. Jeg koser meg. Jeg har veldig vondt. Fysisk vondt, men jeg har det veldig godt. Jeg koser meg nå. Jeg kan kose meg, dude. Jeg liker å sitte her og skravle. 100 kroner, dude. Det er den tiende delen av en laken, som jeg liker å kalle det. Pluss en for tjukt kjønnsår i øyet. You're welcome. Som han gjør Chris Rock sier. Could I say except welcome? Har noen greier selv som gjør at jeg våkner med en halv kilo grus i øyekroken hver morgen? Dude, god bedring. Øyekroken, tenkte jeg. Og Karin, du spør om du tok boksefroskene. Det gjorde han. Han ble truffet en eneste gang en gang. Det var helt sjukt å se på. Hva er det? En skyt med nipsen, eller er det? Ja, men... Sugerøret som stikker ut av hodet hans, er det en del av kroppen hans? Drikken av seg selv også, eller sett? Og er det weird hvis han drikker fra noen andre? Også er det greit liksom hvis han drikker av seg selv? Eller hvordan funker det? Er det greit å ta med vafler laget på det som er oppe i hodet på... Eller må det være kumelk? Denne utviklingen av tikkappet er en flaske. Ok! Det er mange ganger. Altså, jeg har fobi for rått der. Er det derfor du lager råttefjes? Ja, det er samme greie som Batman. Ja da. Den, there you go, du klarte det! Dude! Yeah! Og du klarte faktisk å ikke bli truffet en eneste gang gjennom alt det der. Hvor leis får du det til, lurer jeg på. Jeg bare gjør sånn. Vi er veldig glad for at du kan være litt bort og spille var kult. Du slo froskene. Hilsen Ludvig og Edvin. Hei! Dette sa mine. Thomas H. Svensen. Han har betta 1000 kroner. For en fantastisk jobb dere gjør. Er virkelig stolt av dere og glad for å kunne være med på laget.
Lite bidrag må til. Lite bidrag, det er jo fantastisk. Lapp. Amazing bidrag, tusen takk. Husker selv da, hvor glad jeg var i tusenlappa. En laken, som jeg liker å kalle det. Masse prestasjonsangst. Masse petraksjonsangst. I'm cracking myself up. Åja, det er vaffelen din. Nei da, det dritt meg ut. Åh, ballekanon også. Ekstra, det blir ekstra trykk når jeg palatelliserer ballene nå. Bare, oi, han har ikke sett. Åh, oh, muffinsen. Ejo, det er så masse væske i bildet, du. Han der hadde bløte armhula og sånn. Han har spilt Resident Evil 2. Ja. Det var en fin sang. Hva heter den? Den heter Berebeb Neo. Visste hva den sangen ja, tenkte hun skulle ha sang på? Det er en klassiker. Jeg vokste opp med den sangen. Så vi har vært oppe her. Duschbaggen, eller? Og det var vann. Det er vann, den. Ja, ja. Hvorfor gjorde dere? Jeg er fargeblind, eller? Prøver du å slappe han? Ja! 3, 2, 1, switch. Hei! Sebi. Er det liv her også? Det er liv. Jeg skal egentlig ikke snakke så mye med dere nå, fordi nå er det jo ikke så lenge til dere skal gjeste et program som jeg ikke skjønner at... Altså, hvis jeg er trøtt og sur fordi at dette konseptet eksisterer. Hva tegnet du på Andreas Hedman i går av og til? Overwatch-logoen. Stian spør om hvordan formen er på guttene. Jeg er overraskende i livet. For å sitere meg selv, jeg har veldig fysisk ubehag, men jeg koser meg. Jeg har ekstremt smerte, men ja. Også på det, så går det ganske bra. Det går, jeg har det kjempefint. Åh, oh, shit, vaffelen, altså. Sinnavaffelen med smør. Av belgisk art. Den er fra Benelux, så mye kan vi være enige om. Hvis det lar seg gjøre, så kommer det til å bli en giveaway i løpet av frokostshowet også. Ja! Og for hver gang vi skal starte en giveaway, så må vi bli påminnet av noen i chatten hvordan det fungerer. Alt er strømlinje foran den streamen. Men for å gi noe vekk, så trenger du en bot, og så trenger du en motor der, så går du inn på den, og så trykker du på den trekken, så skal du følge lotteriloven, og så er det viktig å si at dette er et lotteri helt 100%, da går du inn og skriver slash, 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 ned, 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 giveaway, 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 og så går du inn der, og så henter du den der, og så legger du den inn sånn der, og så kan du ta og copy-paste den som vant inn i et dokument, og sender det til Mental Helse Ungdom, som igjen sender det til PostNord, så de kan komme og hente dem om en sånn 2015. Ganske irriterende system da, men vanntett. Men ikke få vann på det, hva enn du gjør, fordi da går det der. Så, Inger Rock sier at Rudi vil ha sleik under begge armene på tisjen. Oi, ok, sorry, jeg frøs tida. For en timing! Hva er knappene da? Tåle på, altså, levelet Diablos Minions, ettersom vi var to stykker, eller? Ja, bra. Smart, smart, smart. Hun kommer til angrip. Dritt! Er det eneste 2D-spillet noensinne laget? I think so. Oi, jeg må slappe deg! Dritt jeg. Håper jeg du fikk en liten hjelpende hånd i en liten periode der, så... Oh. Yeah! Yes! Yes! Dekk lemmen! Oh my god! Slottskiftet leverer. Oh. Tyrker notaten! Jeg er så fornøyd. Og så du det? Jeg ble ikke truffet en eneste gang.